Hei, jeg heter Signe Mathea, og jeg er trener for paraturn. Jeg heter Maren, og jeg er også trener for paraturn. Jeg kommer fra klubben Odd, og har vært trener her i snart 2 år. Og vi har hatt et paraturntilbud siden 2018. Og jeg kommer fra Storm, og vi har hatt et paraturntilbud siden 2019. Men nå i sommer, sommeren 2021, så slo Odd og Storm seg sammen. Ja, så vi har da trening hatt nå, siden vi ble slått sammen med Storm, så har vi hatt trening en gang i uka på onsdager her i Lundehallen fra 6:30 til 6:30. På trening så er vi totalt 7 deltakere og 5 trenere. Jeg trener for paraturn, for jeg ønsker å gi et tilbud til alle. Jeg er opptatt av å se utvikling og vekst, og at barna skal ha det gøy på trening. Ja, jeg trener for paraturn fordi at jeg mener det er viktig at alle barn og unge, uavhengig av funksjonsnedsettelse eller ikke, får et tilbud til trening på samme måte som alle andre gjør. Og jeg synes det er veldig gøy å se at de mestrer ting på trening, og kan komme hjem til foreldrene og si at i dag fikk jeg til noe nytt på treninga.